Hei! Hei på deg! Du der! Du der på den... Der på den, eller... Ja, på den bilen, eller hva du ser på. Eller tablet, ja. Ja, ja. Hei og velkommen. Jeg skal i dag ha en liten shoutout til en fyr som heter Kornivlogs. Han veldig kul. Veldig kul. Han går i klassen til noen i kanalen vår. Marius og Tristan, de går... på en skole, normal skole. Ha, ha, ha. Så ja, de går på normal skole. Vi har fine videoer på Gornblogs, men jeg har bedre. Eller vi har bedre enn Meteo Gaming, men vi har bedre. Bedre video. Mye bedre. Ja. Hva mer kan jeg si, ja? Det kommer snart. Kunne jeg. Ja, det kommer snart. Ja. Hva skal jeg si? Ja, det var shoutout. Var det shoutout? Ok, det har vært en shoutout-video. Dette har vært en... ikke mer enn det. To ting. Minecraft. Oh my god. Jeg må snakke om Minecraft, siden jeg har ikke noe å snakke om. Her vi gris. Her Steve med en pickaxe. En creeper, en chilling, en diamond. Her en dirt block, her en stone block, her en diamond block. Minecraft. Det er Minecraft. Spill Minecraft. Jeg gjør deg glad. Ha det. Kommer snart vlogs og kunne-serie. Eller video. Kanskje i morgen på onsdag. Ha det. Kommer du til å stå og abonner her, så du kan abonner. Ja, der ser du opp det. Sikkert. Gjør det som står der. Yeah. Peace out. Ta på deg en sted. Oh, my God. Ha det.